Jeg er i praksis på BI, på Learning Lab. Vi jobber primært med å støtte læring for studenter. Jeg har fått et eget fordypningsområde. Jeg skal se nærmere på bruk av blogging som en del av studentenes arbeid. Jeg synes jeg har vært veldig heldig som har fått lov til å komme hit, fordi Learning Lab er, opplever jeg, som et veldig innovativt sted i forhold til læringsstøttende arbeid. Her på Learning Lab så er vi veldig opptatt av at vi skal få inn ny kunnskap og nye impulser. Og derfor så er det viktig for oss å få inn studentene. De kommer med det ferskeste fra universitetet, og de gir oss også de impulsene som unge og andre utenforstående kan gi oss. Det som selvfølgelig er kjempeflott med å kunne få være ute i praksis, er at man får oppleve et sted hvor de jobber hands on med de tingene vi lærer om i studiet. Få se de real life utfordringene man møter, både når vi snakker om det med læringsteknologi teknisk, de tekniske utfordringene, men ikke minst også de pedagogiske, psykologiske utfordringene man møter, både i forhold til å ta det i bruk som foreleser, og også fra studentenes side. Hvordan opplever de det? Hvordan tar de det i bruk, og eventuelt ikke? Og hvorfor? Prøve å finne ut mer om det. Veldig spennende.